fredag vart expeditionsskipet till Hurtigruten Fridtjof Nansen flyttet lenger bak på kajen for å gi plass til andre båter som skulle laste og losse. Rekover, som spesialister på opprydding og gjenoppbygging etter brann, vann- og miljøskader, gikk også ombord i ekspedisjonsskipet. Søndag var Rekover fortsatt ombord, og en bil fra Norva 24, som har kompetansen og leverer slamtømmetjenester, kom også med folk som gikk ombord.